Ja, riktig god tirsdag. En tirsdag med et nydelig vær. Ingenting å klage på i det hele tatt i dag. I går var det litt skyet. Ja, tidlig på dagen så kom det til og med en bitte liten regnbyge. Da var jeg inne hos tannlegen, så jeg merket den jo ikke. Ikke noe annet enn at jeg ser på bilen vår, på privat personbilen som står ut forbi, den har det kommet sand på. Det er jo det som er så kjedelig hver gang det regner, så kommer det sand ifra Sahara. Ja, det er vel alt de har å by på der nede. De har i hvert fall ikke noe kultur å by på. Nå er det jo, jeg så nettopp på Twitter, noen som mener at det, Sverige er i ferd med å få en kultur lik Midtøstens. Og det må vi jo hindre i Norge da, men kanskje da folk blir tvungne til å gå i salafistiske klær. Altså det verste synes jeg nesten dinnerne skjeggapene, altså jeg synes de er skremmende når de går i Pedersgaden. Og så ser det jo så stygt ut, det har ingenting i norsk kultur å gjøre det, det er muslimskjeggene, eller disse her hijabene og niqabene og hva det nå enn heter. Jeg er ikke noe glad i det i denne korset som mange nordmenn går med heller, for det er jo faktisk et sinnssykt terrorinstrument. Det er den mest grusomme måten jeg kan tenke meg å henrette folk på, det å bruke som kors. Og la noen henge der og blø i hel. Det har jeg liten sans for. Ja, dessverre så har jeg fremdeles vondt i ryggen. Eller er vel leide som kommer til å trykke thumbs down nå, som han så liker at jeg har vondt i ryggen. Hei du. Du er litt jævlig, og du er det, jeg synes det, men fordelen med deg er at du gir i hvert fall tellerskritt, holdt jeg på å si, visningsantall til kanalen min. Og det er jo positivt alt i alt. Det som er mindre positivt, at i dag så har jeg begynt på nest siste kasse med kaffe. Lange tid kan det holde, da. 40 poser. Jeg bruker jo i hvert fall over en pose i uken, men jeg bruker gjerne ikke to. Ja, det holder 30 uker. Det holder i hvert fall ikke til juni neste år, sånn som det burde ha gjort. Men. Jeg får se om jeg kan få fatt i noe drikkende kaffe. Som at kaffebloggen kan bestå. Ja, det var akkurat det jeg skulle komme inn på. Skal kaffebloggen bestå? Jeg synes jo at seertallene er helt utrolig låge. Og hvis vi nå tar en tur til Guadalupe, så gidder jeg i hvert fall ikke lage noe kaffeblogg. For da blir det så mye stress med å få lastet dette her opp. Greit nok her med fiber, men i Guadalupe er det bare ADSL. Ja, altså, 4G da. Men du vet, vi har jo ikke lenger Nordic HD TV som internettleverandør. Det klarte jo da Dis underleverandør, som er Vodafone, og fuck opp ødela hele avtalen. Så nå har vi bare 120 GB i måneden å bruke på mobil opplasting. Så det vil jo da bli prioritert til videoblogger og reisebrev. I hvert fall har vi bittelitt politikk. Jeg hørte på nyhetene. Jeg synes det er skremmende at det finnes noe så morderisk som Senterpartiet. Altså, de vil utrydde to raser, de vil utrydde all ørn, og de vil utrydde all ulv. Og det der er nesten akkurat som Hitler, altså, han vil utrydde alle jøder. Senterpartiet er ikke det sporbære, de vil utrydde ikke mindre enn to raser, altså både ørn og ulv. Ikke dra det dit til at de prøver å sammenligne jøder med ørn og ulv. Det er bare det morderske prinsippet til politikerne de prøver å få fram. Jeg har ingenting imot jøder.
Jo, jeg har litt imot disse ekstreme jødene, altså de der med de der hovedgreiene og sånt. Det vil jeg nesten si at et salafistisk hodeplagg, selv om det blir helt feil å si. Men altså, for meg så er det like gale det som å gå med et kors eller hva som helst. Altså, hold religionen for dere selv, rett og slett. Ja, jeg er jo rett og slett veldig, veldig skuffet over hvor få som ser på. Jeg er veldig glad i dere som kommenterer her, altså, så dere som ser på dere, dere er veldig glad i, til og med negative. Men alt i alt er det veldig lite. Vi har jo bare lyst til å bli likt. Det kommer dere en sang om, helt til slutt. Men først så skal dere se videobloggen fra i går, fra Rota de la Tapa Antigua 2017. God fornøyelse. Ja, da, amigos. Vi har vært på Rota de la Tapa Antigua i dag også. Det skal første del av videobloggen handle om. Det er fjerde gangen vi prøver å besøke Las Tacitas. De har jo vært stengt både fredag, lørdag og søndag. Det er det stedet dere gjerne husker fra i fjor med at koppene på veggen. I fjor så verte de en relativt enkel tapa. Et stykke brød med en veldig god kardost på. Og det gjorde de i år også. Mer brød og mer ost. Men selv om det er veldig bra kvalitet på dette, og smaken er alldeles utmerket, så går det ikke an å gi det karakter over, ja, jeg vet ikke helt, 6 kanskje. Veldig god smak, men litt for lite arbeid nedlagt i tapen. Men det skulle ikke forundre meg om jeg går og spiser den en gang til, for det smakte jo helt nydelig. God karadeost er jo nydelig da, men det er litt enkelt å servere det som årets tapa. I dag har vært en dag med litt sånn vekslende skydekke. Ikke så alt for mye sol, men ganske bryggbar temperatur, så vi har jo beholdt shortsen på. Så det har vært en fin dag. Det er en plass vi ikke har fått besøkt enda. På tapasfestivalen, det er bare Vicente. Kanskje vi kan klare det i morgen, jeg vet ikke. Helt til slutt så vil jeg bare vise noen bilder som er tatt i løpet av dagen og gårsdagen, bare sånn. Og få dem på YouTube rett og slett. Så her kommer noen sånn tilfeldige bilder uten kommentarer. Dere får ha en riktig, riktig god mandagskveld. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å kommentere disse bildene, men dette er tannlegen min sine kontorer. Der var jeg i dag, og det var jo holdt på seg en fornøyelse. En veldig, veldig flinke tannlege. Her er Sandasaro akvadukten fra tidligere i dag. Nå skal jeg holde kjeft. Som sagt, ha en riktig, riktig fin mandagskveld.
Ja, det var noe godt at vi omsider fikk smakt på den der tetasita. Som sagt så har vi tenkt oss på tur i morgen, men jeg vet ikke om det går for ryggen min. Den er helt forferdelig. Men jeg får disse meningen. Etter været i Stavanger nå, så kommer forklaringen på hva vi holder på med dette her på YouTube. Stavanger, the most beautiful city in the world. Det har vært verre dager i Stavanger. Men det har jo også vært bedre. Det kommer til å regne en del både i formiddag og i kveld. Mens det kan bli noen timers opphold midt på dagen. Litt bedre skal det bli i morgen, da skal det i hvert fall ikke regne. Men noe særlig varmt er det jo ikke. En riktig, riktig god tirsdag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, du ser en sensurerte versjon av kaffebloggen. Det siste innslaget det ble tydeligvis forsterkt for tyskerne. Jeg vet ikke helt hva de har problemer med det musikkinnslaget for i Tyskland. Men det gjør i alle fall at originalversjonen av dagens kaffeblogg bare kan ses på PC-er. Så i denne versjonen har vi kuttet det. Men så skal du få gjøre noe spennende. Du skal få lov å være den første som ser taperen på Vicente. Det er egentlig noe som bare kommer først senere i dag i dagens videoblogg. Men nå får du altså en preview av taperen på Vicente. Ha en riktig god. Det er riktig god tirsdag. En tirsdag med et nydelig vær. Ingenting å klage på i det hele tatt i dag. I går var det litt skyet. Ja, tidlig på dagen så kom det til og med en bitteliten regnbyge. Da var jeg inn hos tannlegen, så jeg merkte han jo ikke. Ikke noe annet enn at jeg ser på bilen vår, på privat personbilen som står ut forbi, den har det kommet sand på. Det er jo det som er så kjedelig hver gang det regner, så kommer det sand ifra Sahara. Det er vel alt de har å by på der nede. De har i hvert fall ikke noe kultur å by på. Nå er det jo, jeg så nettopp på Twitter, noen som mener at det Sverige er i ferd med å få en kultur lik Midtøstens. Og det må vi jo hindre i Norge da, men kanskje da folk blir tvunget til